Dette er Lina Kristin Løvli, og hun er 16 år og går på Røste. Hvilken prevensjon bruker du? P-piller. Hvorfor bruker du ikke kondom? Det er ikke noe godt. Det er som å spise sjokolade med papiret på. Vet du, hvis du skal ha kondomer, hvor får du tak i det? På butikken, hos helsesøstre, legen. Har du noen gang hatt samleie uten å bruke noe prevensjon? Ja. Har du noen gang hatt noen kjønnssykdommer? Nei. Finn den nærmeste helsestasjon for mer informasjon og gratis kondomer. For der kan du ha sips! Kondomer er det eneste prevensjonsmiddelet som beskytter mot kjønnssykdommer. Seksuelt overførbare infeksjoner smitter gjennom direkte kontakt mellom kjønnsorganene. Siden kondomer lager et lite skille mellom penis og vagina, reduserer risikoen for å bli smittet. Denne beskyttelsen gjelder for både mannen og kvinnen. Kvinnens kjede kan ha en infeksjon. Hvis penisen til mannen kommer i kontakt med dette, kan han bli smittet. Likedan beskytter kondomen også kvinnen fra å bli smittet av mannen. Kjønnssykdommer kan nemlig overføres gjennom sæd eller småsår på eller rundt penis. Denne filmen er laget av Anette og Kaja. Få gratis kondomer fra på helsestasjonen.